Velkommen til Inside Oslo Børs, Small Caps Radar. Det tirsdag 28. mai. Vi har en liste I dag med Small Caps, men du ser på volumene I over 30-dagersnittet at her det er ikke så veldig mye å hente, selv om det økende volymer her på noen av aksjene som over 30-dagersnittet, så volumene pyttesmå for det, samtidig som risken for at de signalene som vi mottar er jo dårligere kvalitet, rett og slett, og ikke vil ha volym. Autostore trender fortsatt ned, så han ble tatt ned til 17 fra Jefferies. Har ikke noen nye signaler for Autostore. Han har, jeg følger han kun fordi at han har korrigert en del allerede, og at det kan komme noen rekyler, men sånn som vi ser på ved forrige korsvei, når han brøt ned fra en slik konsolideringsformasjon, så gikk det kjapt nedover. Den ikke gått noe kjapt så lenge nedover, så det gått til at det noen endringer I endringer, at ikke han skal falle så kjapt ned igjen denne gangen, men det for tidlig å si under forrige ukes bunn, det vil si under 1476 her, så det ikke mye underliggende støtte I aksjen, og den kan... Da kan den falle. Men gjennom 16,55 så har vi et 3-tårt kjøpssignal med target 21. Det opp mot disse forrige toppene. Og vi ser det her over disse nivåene vi har her som kan kikke inn en kontratrendrekyl. Så 16,55 det nivået vi skal følge, og inntil det nivået blir tatt ut, så har vi ikke noe teknisk kaller positive signaler og er nærmere negativt enn positivt, slik at vi får følge den, men akkurat nå så har jeg ikke noe setup på den. Vi har ellers på listen CRNA, den kommer ned I dag, og det hardt, ned 28%. For de som har kjøpt opp mot 13 her I går, så har ikke en god dag. Det nesten ned 50% allerede. Så det sterkt momentum opp. Det også et tveegget sverd her hvis man kommer inn sent I oppgangen. Og som vi ser av timeschartet her, så det også flest investorer som har kommet inn mellom 10 og 10,5. Og det sier litt at veldig mange torde kjøpe først her oppe, eller ble jo oppmerksom på der oppe. Så vi ser på 10 minutter chartet over de siste 30 dagene, at her oppe, nå aksjen topptung I det korte perspektivet, og det egentlig det som gjør at han dropper ned 26,5%. Der vi ser på dette volumet her, veldig mange som kan få hetta når prosentene går så voldsomt ned som de gjør. Ja, jeg har fortsatt ikke sett noen analyser på den, jeg vet ikke om jeg som følger den heller, men det sikkert noen. Så hvis det noen som har noen analyser, så tar jeg gjerne å bidra og kikke inn en analyse på Facebook-gruppen. For nye lyttere, jeg har også en Facebook-kanal som jeg legger ut med mye informasjon, både om indekser og Wall Street og posisjonering og hedgefond og hva strateger og hva de mener og oppfatninger og renter og bonds og alt mulig. Så alt hva som kan brukes til å gi oss en edge på markedet har jeg forsøker jeg å legge ut på Facebook. Så du ikke blitt medlem der, så ta gjerne også kick over og så se om det noe som du finner nyttig. Over til Bergen Bio, leverer tallen I morgen. Jeg ser at noen som kan spekulere litt oppgang her. Det fortsatt noen sellere. Dagens oppgang ble jo møtt med sellere og har kjørt den under dagens åpen og ned til han closa I går. Så det vel noen som spekulerer I tallene. Jeg har ingen forutsetning for å si hva eventuelt de kan komme med. De bør komme med et eller annet positivt etter vi har sett hvor hardt de har falt, og nå egentlig for alle praktiske formål så nok på tilbake på samme nivå som det var I juli 2023, så vi har bare hatt en pen kalde nedtrend her nå i både uke- og dagperspektivet, teste litt brudd opp, så vi får se om det kommer inn noen fundamentale signaler. Det kun fundamentale signaler
som klarer å endre disse trendene, nedtrendene som har vært entydige nå over mange måneder. Så, men tallene kommer i morgen, så vi får se fasit. Jeg har ingen tekniske eller fundamentale signaler som tilsier at man skal gamble på den i forkant. Kan for lite dommen. Purlight fremviser litt liv her nede. Om dette her ren støy, eller om det kun noen momentumkjøpere som tar tak inn, det vet jeg ikke. Jeg har ingen forutsetninger for å heller ikke noen bekreftende tekniske signaler, selv om man begynner å ta ut denne sidelengsentrenden, som gjør at han, dette jo også en sånn aksje som får bra med fokus når han først begynner å gå. Jeg tror flokken liker den. Kanskje ikke fullt så mye som de gjorde under den perioden her. Da var det en eventyrlig sterk, men vi på langt lave nivåer enn det vi var opp mot 20 her, så fra januar så var det i 20, og nå det vært nede i 2,30. Så det fundamentale signaler som rår, uten fundamentale signaler som tilsier at den skal begynne å trende oppover, så kan dette her være støy. Så jeg velger ikke å gjøre noe på den oppgangen i dag, selv om den 7%, og den begynner kanskje å bli litt interessant sånn for flokken, ved at hvis han klarer å ta ut det nivået som han var på i dag på høy, opp mot 290, så kan den få inn litt fokus, hvor den kan faktisk bli noen prosenter ut av det, men jeg har ikke nok teknisk bevisførsel eller fundamentalt bevisførsel for at jeg skal anbefale noen kjøpsanbefaling på den. Jeg registrerer bare at han går, at det noen kjøpere som tar tak inn, og det omsatt 2,2 millioner aksjer, så det jo ikke akkurat helt voldsomt vi snakker om. Volumet i Ultimovax på 30-dagersnittet drar seg til litt i dag, opp 10%, det nesten så du ikke ser i chartet, men den gikk ikke på tallene, så hvorfor han skal gå nå, det jeg litt usikker på. Jeg har ikke sett noen meldinger på den, så er det momentumkjøpere her, så kan denne oppgangen her forsvinne like fort som den har oppstått. Så jeg har ikke noen nye signaler for med kvalitet i Ultimovax. Pexip har vi tatt opp ved flere anledninger. Ved hver anledning så har jeg klaget litt på volumene. Det ikke mer enn greie volymer. Vi 10 millioner mot 30-dagersnittet 10 millioner, så det blir mer volym i dag, hvor vi bryter gjennom det nivået og gir et kjøpsignal på 30-10. Kursmålet 33,5. Så det potensialet i det korte bildet. Jeg har volym nok til å understøtte en kortsiktig kjøpsanbefaling på Pexip på basis av at han bryter opp gjennom denne toppen og ligger an til å ta ut denne toppen her i tillegg. Det vil kunne stramme seg til og skape et høyere momentum. Den har en tendens til å gå bra, så det også en slags fyrtårnsaksje, ikke sånn helt voldsom som i forløp, altså for mange av de andre. Men den har en tendens til, og når først begynner å sette inn en trend, at prosentene sitter løst i aksjen fra 25 til 30. Det noen prosenter i aksjen. Formasjonen som han ligger nå ser veldig interessant ut. Allerede der han ligger nå, så kan du si at innenfor altså, alle de som har kjøpt aksjen i dette beltet her har jo nå gevinster i Pexip og kan kjøpe mer. Så det en positiv stemning i Pexip, og jeg forventer at den skal opp mot kursmålet som 33,5. Så vurder Pexip. Jeg er klar over at det en aksje med relativt lavt volym, så det alltid en riskfaktor at det kan komme inn eventuelt en større selger som kan måke aksjen ned igjen. Men sånn som man ser ut nå, ser den bra ut. Det strammer seg litt til i nykode også i det korte perspektivet, men jeg ser på ukeschartet, så ser jeg på alle disse opptrendene og rekylene. Alle har altså feilet. Så det en høy risk for at den her også vil feile. Men det spørsmålet egentlig fra hvilket nivå. Når jeg ser på point to figure, så blir jeg ikke akkurat sånn spesielt imponert med det kjøpsignalet her på 15,30, hvor target 16.
Men det kan også være at han var 16, men altså nå, han bryter jo over hele denne kalde formasjonen. Det er jo det som egentlig trigger meg litt da. Det at når jeg ser at over dette beltet her, så har jo alle investorer fra mars har nå gevinster, og det bør kunne sørge for mer enn 16 altså, i kursmål. Burde jo egentlig vært opp mot dette 18-18,5. Hvis man skulle gå inn i aksjen, så må jeg i hvert fall se en opp mot 18-18,5 for å kunne ta den risken i den kalde nedtrendsaksjen som den er i, som er inne i. Jeg liker ikke å handle nedtrendsaksjer. Trenden jobber imot deg, så feiler du, så blir det relativt ganske store prosentmessige slag imot deg. Og det har vi jo sett også på denne trenden her fra 80 til 12. Det har ikke vært spesielt festlig å vært mellomlangsiktig langsiktig investorer i en ny kode. Men vi får se da, nå er den opp mot den nivåen den har blitt stoppet tidligere. Det er ikke noen sånn sinnssyke volymer her. Det har allerede gått fra 12,5 til 15 før, så det å se lyset på 15 før, jeg litt usikker på om jeg skal gjøre det, faktisk. Jeg velger i hvert fall ikke kjøpe den i dag på opp 5%. Jeg får se om han roer seg ned og går noen tager i siling seg før eventuelt han bryter opp. Da kan vi jo få et bedre setup, men akkurat sånn som er nå, så lar jeg bare være. Altså. Jeg registrerer at han går i kjøp med 16,05. De gir for meg en litt for dårlig risk-reward. Vi fikk jo egentlig ikke slått av mikken før Argeo begynte å ta ut disse nivåene som vi diskuterte her. Nå ligger han an til å ta ut disse nivåene, eller har tatt ut disse nivåene. Så vi har nå en situasjon hvor investorer tilbake til februar har gevinster i Argeo, en såkalt cup and handle-formasjon, så jeg skal gå inn på den. Men i klartekst betyr det at veldig mange investorer kommer i gevinstposisjon, drar nå opp mot 200-dagersnittet. Det betyr at veldig mange investorer begynner å få inn pengene sine, så får vi se hva de velger å gjøre. Kursmålet, som vi nevnte, var litt for lavt, gav for dårlig risk-reward egentlig. Kursmålet er 3,60 på det kjøpsignalet som ble gitt på 3,24. Det er ikke akkurat noen spesielt festlig, og så ser vi at det kommer inn bra med overliggende motstand opp mellom, kall det 3,60 til 4. Så jeg er litt usikker på om Argeo blir av, kall det denne kategori fyrtårn. Litt usikker denne gangen, men han må gjøre noe som han egentlig ikke skal gjøre før jeg tror flokken blir mer interessert enn det de er nå. Det er omsatt 1 million aksjer. 1 million aksjer er ikke akkurat helt voldsomt, men det ligger rett under dagssnittet. Da. Så, sånn sett så er vi jo på en høyere veksttakt når klokka er 12.19, så er vi en høyere veksttakt enn 30-dagersnittet. Så det kommer inn noe volym her nå, men om det blir voldsomt ut av det, om vi får et ordentlig fyrtårn hvor den drar til, og jeg er usikker på. Men inntil videre så er jo dette her en momentumbevegelse, og vi så bare se på hvordan han fikk i januar, som var en momentumdrevet oppgang fra 3,5 og kikket nesten opp i 5. Det kom ikke noe godt ut av det, altså. Så momentumdrevne oppganger er som tveegga sverd, at det er det momentum som drar, så har du en risk for at du kommer kjapt ned igjen når musikken stopper. Det vil ikke være nok store til alle, og når momentumet kommer og drar ned med kalde store prosenter, så øker usikkerheten og folk selger, og det får bare en sånn spiraleffekt. Så momentumdrevne oppganger, der skal man vite sin besøkelsestid og selge når det er som mest momentum, og gi gjerne bort noen prosenter til andre investorer. Så vent tilbake til Argeo, opp mot 200 dager her nå. Jeg står over forløpig. Jeg får se om man kommer inn på radaren til flokken, og momentum og volymet øker noen vesentlige hakk før jeg gir noen anbefaling på den. Jeg bare påpeker at han drar til og ligger rett opp under kursmålet. Jeg har fulgt Norske Skog i det siste. Jeg synes han har sett bra ut etter han tok ut den toppen her. Jeg har en ny
en ny konsolideringsboks. Vi har en konsolideringsboks for Enskog over 200 dager, over 50 dager. Det gir oss et brudd ut av den mellomlangsiktige nedtrenden, en sterkere situasjon. Jeg har ikke noe nytt kjøpsignal før han tar ut toppen av boksen, som er opp mot, kall det 41,60. Gjennom 41,60 så øker det noen muligheter opp mot 45,46 her. Så Norske Skog er faktisk en vi skal holde et blikk på. Jeg synes han oppfører seg bra allerede i dag over de tre siste sesjonene, 4, 5, 6, 7 close. Så drar han opp og videre opp her nå, så har han ikke sluttet her oppe, og det er et klart styrketegn. Volumene er ikke de helt største, med 5 millioner mot 7 millioner i snitt. Men formasjonsmessig ser i og med at denne konsolideringen kommer over 200 dager, så ser den veldig spennende ut. Gjennom 41,60 så har vi en mulighet for en kortsiktig et kjøp opp mot kallet 44,46 området. Vi var innom Magnora. Se på volumet på Magnora, er 2,3 mot 3,8 i snitt. Det er ikke 3,8 i snitt, det er jo ikke helt voldsomt. Men formasjonsmessig er det vi var inne på i forrige uke, ser egentlig veldig spennende ut. Jeg vil tippe at han er ferdig med denne konsolideringen, men han trenger et signal hvor han klarer å dra over disse to toppene her. Det vil jo da si i klartekst at han må over 33 før vi har et mellomlangsiktig signal. Vi har et kortsiktig signal som begynner å kikke inn her nå, hvor han drar gjennom 200 dager. Vi har et kjøpsignal på 31,30. Nå ligger nå 31,75, så kjøpsignalet er egentlig utløst. Med 33,90 da, opp mot 34 som kursmål. Opp mot 34, kallet konsoliderer litt tilbake, finner støtte rundt disse toppene her, drar videre opp igjen, så øker potensialet til 36. Så Magnora er en interessant kortsiktig kandidat, men som kan også bli konvertert til en mellomlangsiktig kandidat. Vi ser at den er handlet innenfor en opptrend hvor konsolideringer har gått over mange uker før en kicker inn igjen. Nå er vi gjennom mange uker igjen, så kan vi få noen tidlige signaler for at vi kan kicke inn en avslutning på denne konsolideringsformasjonen. Så Magnora er en kandidat man skal følge med på, både nå i det korte bildet og mellomlang. Da har vi gått gjennom det som rører seg på volumsiden i dag. Har jeg glemt noen, så får dere bare gi meg en PM. Og så takker jeg for meg i dag, og så snakkes vi igjen i morgen.